Velkommen til 2022, folkens, og vel overstått godt nyttår. Vi er nå passert midnatt. Skål. Og ta en slurk av sideren her. Det er en sider som heter Hans, da, som du så. Det er en brus for voksne, som har alkohol i. Dette er en sider som jeg ikke har trukket før, og jeg synes den er veldig god. Han er en sånn eplesmak, sånn syrlig eplesmak. Jeg vil si at den er veldig god. Jeg vil rate den en terningkast 5, faktisk. Når du tenker på året 2021, for meg så har det vært et godt år. Jeg har gått ned i vekt, 7-8 kilo. Og jeg fortsatte med det. Jeg fikk jo, som jeg så, hvis jeg hadde sett den forrige videoen min, med julegaver, så fikk jeg den vekten. Tingen er at den gamle analoge vekten, den er ikke helt nøyaktig. Og jeg trodde det var 1 kilo lavere enn det jeg egentlig er. Men når jeg målte med den nye vekten, så var jeg 1 kilo mer. Men jeg har faktisk gått ned en halv kilo i desember, som er overraskende bra etter at jeg har spist en del sjokolade og veldig god mat. Og i dag da, så har jeg bare vært hjemme og spist taco den siste dagen i 2021. Det er jo fredag da, men er det en tradisjon for meg at jeg holder taco på fredagen, så hvorfor ikke ha det på den siste dagen i 2021? Why not? Og jeg kommer til å fortsette med samme opplegg som jeg har gjort i år. Trening med armer den ene dagen, beina den andre dagen, og skifte mellom de to dagene. Og så skal jeg holde meg, i alle fall prøve å holde til 2 turer i uken nå. Og kanskje en, hvis jeg har energi og har lysten til det, ta en dag på lørdagen, og ta en lengre tur. Jeg har nå gått 3-4 turer på lørdagene før, i løpet av november, desember, eller mer oktober-november-tiden. Jeg har brukt før det ble skikkelig kaldt da. Når jeg går ut i lengde i kald vind, så blir det sånn ganske snufsen og snufsen. Og da renner han ned sånn, og det har jeg ikke lyst til å være da, på denne tiden her da, ute da, for å si sånn. Jeg får litt om min egen skyld. Og jeg er jo ferdig med Little Nightmares 2-serien, som du, hvis du har fulgt med på den, så er jeg ferdig med den. Og jeg skal nå begynne på et nytt spill. Jeg har rekordet 2-3 videoer på et spill som heter Journey. I løpet av neste uke så kommer videoen ut på det spillet. Jeg skal ikke snakke så mye mer, tenker det er ikke så mye mer å fortelle egentlig. Og jeg skal ta og avslutte videoen her med å vise dere litt av raketter og sånn fra nyttårskvelden. Så hvis dere er nye til kanalen, må du selvfølgelig hjelpe nede til noen gamser. Trykk på tommel opp, det satt noen som pris på. Så inntil neste gang, folkens, snakkes med deg. Hei ho! Yo, listen up, here's a story about a little guy that